Da var vi kommet til en ny utfordring, og vi ble utfordret med å prøve å fortelle ekstremt tørre vitser, der du har vann i munnen, og hvis du da ler, så får du da, så får den andre poeng. Og her er det jo førstemann til, la oss si, skal man si, 3 poeng, 5 poeng. Eller vi kan se hvor mange poeng den ene får. Den ene eller den andre. Den får en gullmedalje, den stiger unna er sølv. Det som også er viktig, det er at vi er nødt til å se på hverandre når vi gjør det. For dette er dårlig løgnet, og du kan ikke se fremover, men nødt til å se på hverandre. Vi forstår det ikke enda. Nei, det er ikke så mye du forstår. Altså, jeg begynner i hvert fall, så kan du, ja. Så forstår du det når jeg begynner, sant? Ja. Hatt det, Håve. Ja, tenk på jeg som må ha det da. Ja. Herregud, skulle jeg ønske å transplantere på et nytt. Ja. Da må vi ha på, huet. Det har jo blitt nye nå. Da tar jeg på meg appelue. Ja, jeg har funnet en 40 år gammel skjerm, jeg. En skjerm? Ja, ikke det. Jeg er kjeft. Sånn skal han. Nei, den står ikke der. Oi, oi, brillene nå fyker de oppi der. Nei, men kan du ha den på sin side? Nei, det går ikke det, Chris. Nei, lukk pannelukken min. Nei, du skal alltid lage. Nei, du skal alltid lage. Nei, hold litt sånn. Nei. Nei, vent nå. Jeg vil se. Sånn! Det var jo dødskult! Hæ? Det var jo stengkult! Det er jo livsfarlig gul! Og så de brillene! Ja, det var stengkult! Ja, du ser jo ut som en kunstmaler nå, du! Ja, kanskje vi skal snu oss mot hverandre nå, da? Nei, du må jo snu deg mot meg! Sånn! Ja, du tappte! Nei, jeg har ikke begynt ennå! Jo, du tappte! Nei! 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 Det var jækla flott for meg å kjøpe bygget sånn! Han er dritt i noe! Nei! Nei! Jeg har ikke bare stått det! Jeg har ikke gjort en vits ennå! Nå må du gjøre det! Nei! Nå må du gjøre det! Nei, jeg gjør meg ikke! Nei, jeg gjør meg ikke! Du hør, du har ikke tatt! Jeg har bare fått en poeng! Nei! Nei, jeg har ikke stått det! Jeg ser sånn at det var dyr for meg hvis jeg skal brekke disse greiene. Nei, jeg må gå og kjøpe en ny kjøp. Ja, ja, ja. Nå begynner vi om igjen. Ja, da begynner vi. Jeg trodde du skulle fortelle meg en vits. Jeg fortalte jo vits til deg. Nei. Jo, innvendigt. Kan jeg kanskje de tanke det, så? Ok, da begynner vi. Ja, tøyste du bare med meg? Ja, det er en lønne poeng. Nei! Nei, hva tull det? Å ja, herregud, forstod ingenting jeg. Okay. Da må du ta, Klas, nå tar du en munnfull med vann. Ta mye. Og så må du ikke svelge det. Sånn. Ja, hvis du begynner der nå. Ja, jeg har noe. Mm-hmm. Ja, hvis du begynner der nå, så er du et poeng til meg, ikke sant? Ok. Nå begynner jeg. Hvorfor kan ikke jeg skyte når Carl Eirik Kjøtt Pedersen? Tog det? Hvorfor kan ikke jeg skyte når Carl Eirik Kjøtt Pedersen? Tog det? Ja. Var ikke det i den? Jeg tenker å se den der. Det var så kalt det vann at de fikk aldri vannverk. Det var hvordan det is i tennene sandlegget. Hvorfor er det risikofritt å låne bort penger til de japaner? De betaler igjen. Igjen. Var ikke den bra? Nei, jo, det var gode det. Har du hørt om han som skulle opp 3 og forsov seg? Han våknet 3:30. Han skulle opp 3. Han så den 3:30. Var ikke den bra? Du, var ikke den løyen? Hæ? Hva er det største dyr i jungelen? En arm. Ikke armer i jungelen. Du slanger der for å svinge deg. Herregud, hva dyst har lagt disse. Å, herregud. Hæ?
Har du sett den nye filmen om lastebiler? Hæ? Nei, jeg har bare sett traileren. Er du lei den? Herregud. Alvorlig talt. Herregud. Hvilket instrument spiller elgen? Elggitar! Elggitar! Du ler. Nei, nei. Har du hørt om de to kompisene som stjal en kalender? De fikk begge 6 måneder. De stjal en kalender og fikk... De stjal en kalender og fikk begge 6 måneder. Tog det så lenge tid for 2 ganger? Nei! Det går ikke an! De fikk 6 måneder, vet du! Hver? Hva er favorittfilmen til tarmgassen? Fistid. Det var det en. Tarmgassen sin favorittfilm. Fistid. Nei, dette går ikke. Jeg var helt idiotisk. Det var istid, og så var det akkurat en F, så det var istid. Dette går ikke. Nei, det var altså... fy, da har du primitiv sans for humor, hvis du skulle lære noen av de, altså. Nei. Ja, det skulle vært drivfotel da. Det må være sånn, sånn de har på fyllefester. Folk spiller noen av folk kan vinne av bors. Med alt for avansert i humoren vår med... Selv om det kommer til en tarmgass. Jo. Vi må gjøre dette her løgnere. Da bruker vi det her en mouthguard fra det spillet. Hvordan var det funket nå igjen? Ja, det jeg ikke husker. Hvilken har du ikke klart? Røler du deg? Røler? Ja.
Rødhval heter ikke. Jan Trehøl. Trehøl. Jan Trehøl. Jan Trehøl. Jan Trehøl. Jeg vil ikke dette! Tre! Harge er innlagt! Finner meg en mann. Når jeg skremte vekk. Han kanskje eneste mann som var ute i der. I tror du at dette var det som skulle til for å miste alle sjanser? Ja, ja. Det var små før. Og det ble, nå er det ingen igjen. De var små før, og de er like små nå. Nei, nå blir det jo helt... Yes, da vil vi bare si ha en fantastisk uke. Og så kommer vi bedre tilbake.